Og dette med kopiering forbudt, det er ikke noe tull, skal jeg si. Jeg skal fortelle deg hva som skjer, jeg. Hvis du ulovlig kopierer denne videokassetten, da skal jeg komme hjem til deg midt på natt, da skal jeg komme hjem til deg uanmeldt. Og skal ta fjernkontrollen og stappe langt inn i nasen din. Jeg skal ta videokassetten og stappe inn i øyra ditt, inn i skallen din. For der er det vakuum fra før. Jeg skal ta videospilleren din og brette sammen og legge i postkassen. Forstår du det? Pestbefengte anfall, arbeider du er. Vær så, ikke se på dette. Vær nå litt fornuftig. Altså, gjør noe annet. Det er ikke noe å se på. Det blir ingenting. Men jeg kan ikke lese en bok, kan ikke spille ludo, sett på en CD, gå tur, spis middag, legg deg å stå, fang kni, gjør et eller annet kjekt. Ikke se på dette. Kom an! Vær nå litt fornuftig. Hette Per Inge, hette jeg, og det er ikke min feil. Jeg har hatt det navnet siden jeg var bitteliten, og når jeg ble født, så kom jeg helt ut av det. Og jeg fikk det navnet fordi at far min hette Ingvald, og morfar min hette Per. Så fant jeg ikke på noe bedre. Morfar min hadde det livlige navnet Per Gravdal. Tror det er han jeg har det smittende humør etter. Han kom fra Gravdal i Bjerkreim, han. Da har kommet mange sauer derifra. Hadde en vanskelig oppvekst. Det hadde vært et voldsomt fattigt hjem. Mange ganger så var det så vidt jeg vokste opp. Men det var mye sang og musikk hjemme hos oss, så du kan si at det var et nok så godt hjem å ha det vondt i. Jeg husker når det var jul og sånn, vi hadde jo ikke råd til grøt med. Nei. Men vi hadde mantel. Det hadde vi, ja. Den hadde eldstebroren min, han Kjell, lagt på sløyden. Og vi hadde jo ikke fett og flesk og sånt heller. Nei, og nei. Men hun tante Gunda var litt brei over baken. Så ut på julaften så løftet hun opp stakken sin. Sånn at vi i alle fall fikk se litt flesk. Så sånn er det. Nei, det var vondt. Mor mi flyttet hjemmene fra 3 måneder før jeg ble født. Det er ikke lett det. Så begynte jeg tidlig med stoff. Jeg begynte først med terrylen, så ble det hardere stoffer, sånn polyester og dongeri. Hadde helt stritt hår når jeg var liten. Helt til jeg datt i sentrifuga. Far min var også lenge skeptiske til meg, for helt frem til jeg var 19,5 år, så hadde jeg støttehjul på trihjulsykkelen. Det er vel sjelden det. Ja. Var ikke så pene når jeg var liten. Når jeg ble født, så ble far min arrestert for forurensing. Helt frem til jeg var 16 år, så prøvde han å få abort. Det er ikke lett sånn. Men nå er jeg da klovn eller humorist av yrke. Ja da, så sånn er det. Du vet jo ikke hva glipp du har gått av. Et sted må genseren gå, det er klart. Herved erklærer jeg bruden for åpnet. Nå er skrevet påpast. Det er klart. Du ser bjelken i din egen splitt, men du ser ikke broden i øya. Nei, det er noe alle vet. Det er jo bedre å hoppe i det sure eplet enn å gå som katten rundt en varme muser. Det er jo klinkende klart at når gruppen er tomme, så har hesten spist Jesus. Valfangst er i skute for tida. Og valfangerfangst med mye mindre humane avlivningsmetoder. Det er amerikanerne som går i bresjen for å få stoppet valfangsten. I supermarkeder i Amerika, der kan du nå få kjøpe kassetter med lydopptak av val som snakker med hverandre. Er ikke det flott? I mange år så har jeg ønsket meg sånne kassetter. Jeg mener, tenk dere på lørdagskvelden, med litt ost og kjeks og rødvin.
så ser vi hverandre dypt inn i øynene. Og så setter vi på en kassett med hvallyder. Er ikke det flott? Og amerikanske forskere har funnet ut at alle disse lydene som kommer fra hvalen, de betyr noe. Amerikanske forskere er lynende intelligente. Personlig så har jeg en liten mistanke om at det gjerne ikke bare er hvalen som sender ut lyder som betyr noe. Jeg tror at når hunden sier «woff», så betyr det vel noe det også. Og når katten sier «mjau», eller hanen sier «kykkeliky», jeg mener, er det noen dyr som sender ut lyder som ikke betyr noe? Hva skulle vitsen være med å sende ut lyder da? Men så sier amerikanske forskere, så intelligente som de er, at, sier de, siden valen sender ut så mange lyder som betyr noe, så må det bety at valen er ekstra intelligente. Og så sier de videre, vi kan ikke drepe dyr som er så intelligente. Det er en glimrende logikk. Fra nå av skal vi bare drepe dumme dyr. Kjør IQ-test på dem før du dreper dem. Jeg mener sauen, den er jo sau i hovedet, så den dreper. Men hønene kan ikke fyke en gang, de er steindumme. De dreper meg. Kua ser ikke mye glup ut. Dere står og kikker apatisk ut i luften og tygger og tygger og tygger og tygger. Så kua, den dreper meg. Først tapper vi ut melka, og så dreper vi den. Men altså valen, og spesielt vågevalen, for det er den som er skuddet. Så begynte jeg å tenke på oss mennesker. Noen av oss er lynende intelligente, sånn som amerikanerne sier at vågevalen er. Men så er det noen av oss som er dumme i hovedet. Pling i bollen. Tette i pappen. Husker han Frank jeg i klassen vår på barneskolen? Var dumme som et brød, han Frank. Forstod ikke en pift. Jeg banket han opp en del. Ja, det gjorde jeg. Men det angrer jeg på. Men han var jo steindumme. Skulle selvfølgelig slått han i hel. Harkonert han. Men altså, vågevalen, den er lynende intelligent. Altså, alle vågevaler kan vel ikke være lynende intelligente. Det er vel vågevaler også det dummeste i klassen. Jeg tror det kan bli vanskelig med valfangst fra nå av. Jeg ser for meg valfangstskutene på vei ut mot feltet, for å drepe vågeval som kommer opp for å puste, eller vage, for det er dårlig dreper de. Sett nå for eksempel at en vågeval skulle våge og vage på valevåg. Du kan jo ikke drepe han da, før du vet om han er glupe eller steindomme. Så da kjører fangskuter opp på siden av valen, og så tar harpunisten, det er han helt fremme, han som spiller på harpun, så tar han og så banker han på hos valen, og så kommer valen ut, hvis han er hjemme. Han er gjerne ute for det vi vet. Eller det kan være sånn festivalen, kan det være. Kan gjerne være rockefestivalen. Det. Men, hvis han da er hjemme av valen, så kommer han ut hvis han er høflig. Og så sier harpunisten, du, sier han, kommer jo 17 ganger 12. Og hvis valen da kjapt svarer 204, så kjekk, glupe val, svøm videre, lykke til. Men så er det hvis valen sier 23, eh? Da er det harpun tvers under spekket på det steindomme dyret steindøde. Problemet er hvis valen sier 208, for det er mest riktig. Så da får du si, ok, du får gå videre. Nytt spørsmål, hvor mye 9 ganger 6 da? Og hvis han svarer kjapt, 9 ganger 6 er 54, så er det greit. Du får kontinuere til neste år. Bare ikke et år lærlig, kom tilbake. Det aller verste må være, hvis du treffer på valen, så for eksempel kan hele 16 og 17 gangen. Og det er ganske glupt. Mens hjernen er totalt blank i 14 gangen. Hva skal du da gjøre? Du kan ikke slippe deg fri. Ikke kan du slå dem i hel heller. Det er da du bare må slå dem halvt i hel. Helst slå dem. Sånn at de får skal lære penger og reise hjem og pukke. Ja. Hva er du sitter og lærer av? Kom høy, 19 ganger 17. Drevne. Jeg skal vise han tøffe ting nå. Glimre, jeg har lagt den selv. Kan du se. Den! Se den fine. Lagt den helt selv. Det er en bruksting. Uunnværlig i de tusen hjem. Jeg vet ikke riktig hva det er nå, men jeg synes den er fine.
greie. Han er litt over 20 centimeter lange. Og så er det mahognistav av eik. Og det er vanskelig å lage mahognistav av eik. Så har jeg lagt håler i han. Ett hål i midten og to håler på siden. Det er tre håler. Matematikk kalles det på en videregående skolen. Så jeg tok tauer gjennom hålene med knuta på toppen, så ikke tauene ramler rett gjennom. Det er jo steinglupt. Da du har knuten der, så tok det rett gjennom en gang. Har knuten der oppe, så han stopper. Hadde du hatt knuten der, så hadde du til rett gjennom en gang, sant, din snøsekk? Du må ha knuten der oppe, den har brannakke! Hadde du hatt der, så hadde du til rett gjennom, til meterskuppen det der nede! Hvem som er, du fra Sotra? Det er noe galt! Du må ha knuten! Jeg skal ta det 4-5 ganger for deg senere når de andre... Jesus! Utrolig for et brød! Ok! Der borte der, er det knyttet fast en syltetøystrikk. Syltetøystrikk heter det. Der. Jeg skal få dere strikken. Jeg skal få den strikken jeg til å hoppe over til en av de andre tøyene. Knyttet fast der. Dette er et pangnummer. Dette kommer jeg til å opptre med på de største scenene i London, og New York, og Paris og Steinsland og rundt forbi. Knyttet fast der. Det vi nå gjør for å få dette her til, jeg tar denne staven litt bak ryggen sånn, og så sier jeg pang, sier jeg. Kom helt bort den andre siden. Hallo, helt bort. Ja! Kom helt bort her. Ja! Asj, asj. Jeg har funnet på denne her helt av meg selv. Ok, du kan si, dette her er ikke så vanskelig for oss tryllekunstnere. Dette her spretter mot jobb at juletrefester og søvavslag og sånt. Sånn så i kveld. Men det vanskelige blir jo å få strikken derifra. Og så da får han helt tilbake igjen til der var først. Eller får han i midten, det er jo helt umulig, kan man si. Men får han tilbake igjen til der var først, det skal jeg også prøve på. Da tar jeg staven bak ryggen sånn, og så sier jeg pang og frem. Frem skal vi helt tilbake. Helt tilbake, helt tilbake. Jeg har funnet på denne her helt av meg selv. Men jeg kan si litt av det samme jeg sier til hjemme, han viste det for hunden min. Karliden sa en puddelegg på 3,75 meter. Og han sa til meg, kan du ikke at det er sant jo ingenting? Det er bare juks og bedrageri og fantaskap. Jeg skulle fått det til selv, sa han, med bind for øynene, to lapper på ryggen og fotsopp. Men hvis du får strikken i midten, sa han, da skal jeg klappe her for deg. Klarer opp ikke. Så sier du jo bare et lite stykke bort i midten, men du er dobbelt så langt, mye verre bort det. Den er vel ikke noe å putle med den lille beten der. Det er det nok, ja. Ok, da skal jeg prøve en gang til, altså. Det jeg gjør, jeg tar denne staven bak ryggen sånn, så sier jeg, sier pang, sier jeg. Så han kom. Da han kom. Ja, ja. Den har jeg aldri forstått. Tok han mindre lommen, ja. 3 år så jobbet jeg som lommetyv. Ja, spennende yrke. Men jeg måtte slutte med det, for jeg fikk jo hele stuefot av lommer til slutt. Skulle dere ha på det der? Så hadde jeg på med sånn sirkusting. Det er tøft, sånn svære ting å gjøre sirkus. Ligger på spikermatta. Steintøft. Det begynte jeg å øve på. Ligger på spikermatta. Øft litt. Begynte å øve med én spiker, husker jeg. Fant Gud, det var ikke så mye for meg. Og sånn svever rundt midt i manesjen, midt i løsa luft. Svede gjorde jeg. Svevde rundt midt i manesjen. Det er ikke vanskelig det. Bare å spise sykt med kålstuen og ertesuppa. Men publikum ble kvalmen og gikk seg. Og sånn saga folk i to. Det er jo tøft. Det er tøft. Det er jo øftig på. Saga folk i to. Øfte med søsteren min. Så vi har 2 halvsøstre nå. Men den ene er ganske kjekke. Altid lik damer, ikke? Damer synes ikke skjønt. Like damer. Åh, fint damer. Damer har for meg alltid stått for at de gjør nyttige, skikkelige, nødvendige, flotte ting i livet. Menn gjør alt det dumme. Damer er fint. For i Island lyst til amma, jeg. Får den liksom ikke til. Lyst til å være gravide. Kjekkast jeg ser de gravide damer. Har vært skjønt å være gravide. Hatt et lite menneske i magen der. Få ikke tek for alle jeg lov til det. Veldig trist. Damer gjør sånne ting. Står for oppdragelsen stort sett. Underviser på skoler. Tar seg av syke. Flott. Menn har alltid gjort de dumme tingene. Idrett.
for eksempel. Stort sett menn som har holdt på med. Krig, menn. Er det noe mer absurd og dumt enn det å drepe hverandre? Så kommer damene og lapper sammen de såra. Det er dessverre litt dumme tendenser for tida. Damer har blant annet begynt med idrett. Damer sparker fotball. Det er noe dummere enn det. Kanskje det var mennene får la på med det? Jeg reiser rundt og underholder all verdens, all Norges i hvert fall, diskoteker, restauranter og nattklubber. Svært ofte treffer jeg hauger med kjekke damer som er ute alene. Og det, da treffer de bare meg, dessverre. Grunnen til at de er ute alene er at de dessverre har gifta seg med en 5. divisjonsspiller fra Bømlo. Og derfor ser de aldri mannen sin. Enten trener han, så spiller han kamp, eller så er det turnering, eller så er det dugnad, så trener han miniputtene, så spiller han Old Boys. Og hvis han er hjemme, så skal han se alt som har med idrett å gjøre i den fordømrede kassen. Det er tusenvis av idrettsenker i Norge. Det er trist. Hold dere vekk fra idrett. Det verste er at damer har nå begynt å verve seg i militæret. Åh! Gå vekk! Damer verver seg i krigen! Jeg har ingen tro på at krigen blir mindre blodige for det sersjantene bruker tampong. Kanskje kutter det ut. Jeg ble intervjuet i fjor av en av de største avisen i Norge. Kvinnelige intervjuer. Portrettintervju skulle det være. Under huden på. Nei, jeg tenkte ikke, det er fort gjort. De tror liksom at fordi at jeg er klom, så skal jeg kunne uttale meg om alt i verden. Har jeg mening om alt som rører seg. Alt skal jeg kunne svare på. Spurte blant annet, hva syns du om Bosnia-konflikten, sa hun. Jo, så jeg syns det er greit det, men de må ikke herse med Govina. Nei, jeg sa, de må ikke herse med Govina. Nei. Så spurte hun videre, hva syns du om Gro Harlem Brundtland? Så sa jeg, syns han kjekker han? Nei, jeg syns han kjekker han. Ja, Gro Harlem Brundtland, statsminister. Ja, jeg syns han kjekker han. Ja, nei, men Gro, det er jo en dame. Nei, sa jeg, det er en mann. Jeg har alltid ønsket meg damer inn i politikken. Myke verdier, anderledes måter å tenke på og sånt. Derfor er det trist at vi bare får menn, og ofte menn i dameklær. Margaret Thatcher, Jernhesten, og Gro Harlem Brundtland, det er trist. Ja, men det er jo en dame. Nei, så er det en mann. Du går som en mann, snakker som en mann, skriver som en mann. Bare det at du har et dameklær på seg. Jeg har ingenting om hos jeg er transvestitterne. Skal få komme seg frem i samfunnet, det er fint. La de få ledende stillinger. Men kan ikke si hva de er da, i stedet for å lyge. Jo, sier hun, men Gro, hun er jo gifte med en mann. Nei, så er transvestitt det også. Arne Olava Brundtland. Flink til å hekle. Dette sto på trykken lørdag. På mandag ringte telefonen fra et høyerestående offentlig kontor. Så sa til meg, vi har lest avisen på lørdag. Ja, sa jeg, det var kjekt at vi har gjort det. Ja, vi ville bare si at den slags ting spøker vi ikke med. Så sa jeg, hør, sa jeg, det var ikke en spøk. Kjør kjønnstest på han. Ja, vi vil bare si at den slags spøker vi ikke med. Pling dong på. Tydeligvis er dette et tabuemne. Skal ikke spøke med den slags. Derfor vil jeg her nå poengtere på det sterkeste. Helt klart fra min side. At det ikke er helt sikkert at Gro er en mann. Han er gjerne et dyr. Jeg skal nå fortelle den beste vitsen jeg kan. Kjempevits! Enorme vits! Jeg bare forteller denne vitsen, og så «Wang!» sier det. Så ler folk fordi de hviler. De ligger i høver og hipster og tar på hverandre. Sitter som en kula! Hei, de kan le i flere dager av denne vitsen her. Forrige uke ringte det en dame fra Arendal til meg. Hun hadde lett av denne vitsen siden midten av november. Ja, hun ringte fra intensiven på sentralsykehuset der. Enorme vits, skal vi se. Jeg skal ta en hagen øyeblikk. Skal vi se. Ok.
Denne vitsen her, den handler om to fiskeputtinger som leker høyt opp i et tre. Og så plutselig så detter den ene fiskeputtingen spluff, rett ned i bakken. Og da lener den andre seg fram, og så roper han ned. Brakk du noe? Det er en kjempevits. Dere lo ikke så voldsomt av han. Dere har lett mye mer av han før. Samme vitsen hadde vi på personalfesten på Hansa. Da lo de gyselig av den vitsen. Så, ja. Men da fekta jeg mer med armene. Ja. Kan være at han er enda løgnere når jeg fekter en del med armene. Jeg kan prøve det en gang. Det er altså to fiskeputtinger som leker høyt opp i et tre. Og så plutselig så detter den ene spluff ned i bakken. Og da lener den andre seg fram, og så roper han ned. Brakk du noe? Ja, det kommer seg nå. Ja. Nå kommer det seg. Ja. Ja da. En times tid til så skal han sitte med kula den der. Men de har lett mye mer av han før. Vegård sier husmorlag. 150 husmødre, de lo så de datt av stolene. Samme vitsen, satt som en kula der. Men da hadde gylfen oppe. Det er rart hva det hjelper med sånne småting. Og så hadde jeg også lagt inn det at den andre fiskeputtingen kommer dalandes ned i sånn falskjerm. Før han spør, brakk du noe? Det er jo ganske fiffikt. Kan prøve det en gang. Nå er altså gylfen oppe her. Så nå er det ganske morsomt, ikke sant? Så er det altså sånn at det er to fiskeputtinger som leker høyt opp i et tre. Og så plutselig så detter den ene spluff rett ned i bakken. Og da tar den andre fiskeputtingen på seg en fallskjerm. Han fester fallskjermen i den skorpa som de har på ryggen, fiskeputtingene. Og så daler han rolig ned, og så sier han, brakk du noe? Ja, nå satt han ganske fint. Ja. Ja. Men, hvor må ta opp gylfen da, hva vi trekker? Ser, i går kveld gikk jeg uten skjerf, og da fikk jeg stiv nakke. Så skulle jeg gjerne tatt den ned igjen. Nei, kanskje det. Men det kan jo være også at jeg ikke forstår den. At det er derfor dere ikke ler så voldsomt. Det er jo nok så dype vits dette. Det som er morsomt på denne vitsen er at i en fiskeputting, så er det ikke bein. Det er ikke bein. Det er bare putting og fisk. Sånn at de kan ikke brekke noe. Så derfor så når den andre fiskeputtingen roper ned, brakk du noe, så er det kjempefestlig det. Det er alle tider som slutter. Forstår dere nå? Ja. Da skal vi ta den en gang til for å se om dere er med på den. Så er det bare å hekte seg på slutten og le voldsomt, så virker dere enkelekelele. Det er altså sånn at det er to fiskeputtinger som leker høyt opp i et tre. Og så plutselig så detter den ene spluff. Husk på, det er noe de kan ikke brekke noe, ikke sant? Dreier bein i. De kan ikke brekke en fisk når det ikke er bein. Tror du er noe fordi du har fine tenner? Det er jo ikke bein i det brødfjøl der du sitter. Kan ikke brekke en dråpe. Har du sitt sånne brød? Se på det mye! Og så roper den andre ned, brakk du noe? Nei, nå gir jeg opp fiskeputtinger. Jeg kan gjerne heller ta den om han fallskjermhopperen som stammte så voldsomt. Han stammte fra Bømlo. Det er langt å stamme fra det, ja. Tror han var stammehøvding der. Og så skulle han hoppe ut ifra fly. Og så skulle han telle til 10 før han trakk i snor til fallskjermen. Og så stamte han så voldsomt at før han var kommet til 4, så var vitsen ferdig. Men da lente den andre fiskeputtingen seg frem, og så sa han, brakk du noe? Røyk! Røyk og kos dere. Vi skal ha meg en røyk. Raskebeger på alle bord skal være lov til å røyke her. Dette er snart eneste plassen i verden dere kan røyke. Røyk og kos dere. Jeg skal ha røyk nå.
Jeg røyker Blue Master. Gode sigaretter, nok så sterke. River godt når du drar dem ned. Fjerner du filter, så det regner heroin. Glimrende greier. Kos dere og røy, det er fint det. En tredjedel av Norges befolkning røyker. Hvor fanken skal de røyke henne? Snart er det ikke lov noen plass. Ikke taxier, ikke busser, ikke fly, ikke offentlige kontorer, ikke skoler, ikke sykehus. Hvor skal de røyke? I Kristiansand er det innført røykeforbud i privatbiler. Det var forslag å innføre røykeforbud utendørs under OL på Lillehammer. Begynner å bli vondt da. I Frankrike er det forslag om røykeforbud utendørs i tettbygde strøk. Har de ikke hørt, har de ikke lært noe av historien? Hvordan man skal behandle annerledes tenkende, folk med en annen kultur, minoritetsgrupper. En tredjedel av befolkningen røyker! Det er skjønt, dog. Adolf Hitler var ikke røyker. Vemmelig mann. Fanatiske ikke røyker. Adolf Hitler. Winston Churchill røykte sigarer, vant krigen. Smilte, lo mye. Reiste til Oslo for en stund siden, fra Stavanger med fly. Tok en taxi fra sentrum ut til Sola flyplass. Var det røykeforbud i taxi. Han gikk inn i transvestithallen der ute. Var det sånn en dag hvor det var kroppsvisitering? Det synes jeg jo litt skjønt. Mann som tar på meg. Klarte ikke å lure meg rundt den, så kom en gang til. Blant stein forbannet, heim meg gjennom. Da kunne jeg hatt med meg sprøyter og håndgranater og alt. Men greit nok. Var det røykeforbud i transvestithallen? Inn på flyet, røykeforbud i flyet. Taxi fra Fornebu opp til NRK, røykeforbud. Rett på et møte med allergikere, røykeforbud. 6 timer før jeg fikk dagens første røyk. De siste 2 timene skalv jeg og klarte ikke å følge med på hva de snakket om. Kan vi ikke vise bittelitt hensyn? Med svære grupper. Men jødene fikk tross alt egne kammer og gasset seg i. Får ikke med. Indianerne fikk tross alt egne reservater. Får ikke med. Jeg vet med en utdøende rase. Men det er ikke røyking å snakke verken på. Det er ikke røykerne. Om 10 år får vi lov til å røyke på Røst. Hver tirsdag fra 10 til 10:30. Hvis dere er fra landsbyen. Jeg vet det kan være skadelig. Jeg vil ikke oppfordre unger til å begynne med det. Men la meg vise litt respekt for de som holder på med det. Far min døde for en stund siden. Har litt med dette å gjøre. Det var ikke så vondt når far min døde. Han hadde lyst selv. Han hadde gitt opp livet sitt. Fotel i all verdens sykdommer. Han hadde sluppet opp gasspedalen, bare ventet på trefrakken. Greit nok. Når mor min døde var det kjempevondt. Åh, det var vondt. Både meg og andre og far min. Og etter det så visnet far min, ble sykere og sykere og ville dø. Fett nok. Tappen jeg gjorde var at jeg for 10 år siden gav foreldrene mine en juleappresang. Det var en bok. Så et illustrert legebok for hjemmet. Dere må aldri gi foreldrene deres den slags bøker. Denne boken tok foreldrene mine sykt bokstavelig. De begynte på A og fikk kjapt allergi og astma. Var det videre til B for benskjørhet og U til gjønner. Mor mi kom til L for lungeemfysem. Far min var seigere, kom til P for prostatakreft. Siste tid far min levde, så hadde han veldig kraftig astma. Benskjørhet, satt i rullestol og den slags, og en del andre sykdommer. Så var han på lungeavdelingen på sentralsykehuset i Rogaland. Det er en svær etasje, 1000 kvadratmeter. De sier ikke jippi og hipp hurra når du kommer inn der og sier, jeg røyker, hvor kan vi røyke henne? De er ikke så happy for det, liksom. Men da var det enda et røykerom, 5 kvadratmeter stort, uten avtrekk, uten fjernsyn, uten radio, og det heter Auschwitz. Der forlangte farmen å bli triltet inn i rullestolen sin for å ta seg en røyk. Så
så klarte far min nesten en hele prins. Så jeg pumpa som en flodhest som sprunget maraton. Og så måtte far min triltes ut og få direkte surstoff ned i systemet sitt. Og en time senere ville han ha ny røyk. Trelte meg inn igjen. Sånn holdt han på. Så var det en dag i februar. Far min ble røyketrengt midt på natta. Klokka 3 om natta. Så fant han ut at det er litt sykt å ringe på sykepleiere midt på natta. La de få slappe av litt og få det fred. Så far min tente en røyk i senga der han lå. Kan være farlig, det. Kan være voldsomt farlig. Det er spesielt farlig når du sånn som far min ligger i oksygentelt akkurat nå. De av oss som har hatt fysikk har hørt om noe som heter knallgass. Dette var noe lignende. Det er veldig dumt å tenne en lighter der, hvilket far min gjorde. Det er sant. Uten å overdrive så kan man si at far min eksploderte. Han døde ikke der, men det var jammen ikke langt ifra. Jeg besøkte han dagen etterpå, så sa han, det var tøft også, sa han. Først kom det lange flammer ut av nasen og kjeften min. Men så ble det litt nist, for flammene gikk langs de gummislangene. Men så kom brandmesteren og sprøyta skum på meg, så jeg slukte. Så det gikk fint, det. Siste tid han levde var han helt svartsvidd rundt kjeften og nasen. Så jeg, ha det godt, du, sier jeg. Kan stepse røyken i kinnet uten at noen merker det. Fortsatt å røyke. Min far Ingvald Torkelsen, det lever en askebeger. Det er vel det beste argumentet jeg har mot røyking. Kan eksplodere av det. Og ferdig med røyken. Nå kan vi gå videre. Tryllekunst. Tøver. Hup. Ein. Zwei. Å. Hvor er han henne? Jobber dette på halvtida. Opptre på timeavbetaling. Kanskje gjør alt for kjapt, eller? Hvor var det jeg var? Nå kom jeg helt ut av det, som den nyfødte sa. Jo. Ein, zwei og tre. Jeg snakker mange språk. Blant annet flytende salmiak. Det er ikke lett. Tre tøver. Jeg får betalt for sånn som dette. Tre tøver. For det første er våre som lite tøv her. Dette her tøv er våre som kort, og det er derfor det er så lite. Ellers hadde det vært mye lengre. Det er en kjempevits, ikke det? Den holder jeg i venstre hånd og der. Satt at vi her et litt lengre tøv. Og dette tøv er det lengste tøv som finnes i denne størrelsen. For det er ikke mange tøver nå med inflasjon, altså. Det er rart hva han kan leve av å fortelle, gitt. Det er å holde den hånd og sånn. Siden det er mye for lite, mye for langt tøv. Her. King size heter buden på dansk. Uten filter, denne typen. Og dette tøvet er så langt at det går fra den ene enden, så går det ned til den andre enden, så snur det, så går det helt tilbake igjen. Det er ganske stilig. Og ellers hadde det bare hengt her og dinglet i løvsta lufta. Det hadde ikke kommet frem, det hadde jo sitt steindumt ut. Det er å holde venstre hånd og sånn. Til å gå over endene, det var 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hvor vanskelig er det? Takk en ende til snopp sånn, andre mellom til ende snopp til, for det er snopp sånn som jeg. Hender at jeg snakker bittelitt fort. Men jeg er for gnar for ikke å ta den for negl. Til å gå over endene igjen. 1, 2, 3, 4, 5 og snakk sender. Dette går for nå. Spesielt vanskelig er det. Jeg går ett skritt tilbake med venstre fot. Det skal være 37-37 centimeter. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg står i bruksanvisningen som var med tøvene. Så løfter jeg opp hånden og blåser på hånden, og så sier jeg «Sjemtemporats». Det er voldsomt viktig. Det er navnet på en ishockeyspiller fra Mongolia. Og da kan vi straks ta de tre ytterste enda strekker. Alle tre har blitt like lange nå, ser dere det? En tøver der på andre, andre tøver har vært på det akkurat like, tre, tre, det går til videre. Nå skal folk bli klappet noe voldsomt, dere får til dette. Ja, det er stilig. Ja, ja, ikke mer, ikke mer, ikke mer. Må ikke klappe så voldsomt, det blir ikke så høy på Pero. Nå er det et problem for oss tryllekunstnere, sier litt meg, at vi har så sinte koner. Har du sett kona mi? Sykt hissige. Du ble slumke skallen og bit ham gelekken og sånn. Så sier de, se hva man gjør med det du kjører med, sier du. Tre tøver av forskjellige lengder, og samme bilen uten lydpotta. Det er galt, det er ikke kjekt. Forrige uke jeg skulle ut og kjøre, så hadde du skrutt av alle fire hjulene på bilen min. Det er ikke lettere når det er travelt. Rett før jul kokte du suppa på skilpadden min.
Det er stygt det. Kan ikke lage mat heller, suppe gikk jo av seg selv. Ikke kjekt. For da bevarer husdyr og sånn, så må jeg prøve å få tøyene forskjellige igjen, sånn som de først var. Tag opp en ende, tag ned en annen ende. Vanskelig til den, et skritt tilbake. Lufter opp hånden opp, og så sier jeg, «Sjem temporats!» Da er det bare å riste av sånn, så jeg tilbake igjen med et lite, et passlikt og et mye for langt. Jeg vil ikke akkurat oppfordre dere til å bli kriminelle. Men av og til så tenker jeg at det er sykt kjedelig å være sånn besteborgerlig og snille. Bare gjøre de rette tingene. Ikke det dumt det. Veldig kjedelig liv. Jeg tenker for eksempel på dette her med bilkjøring. Jeg mener, det er ikke mye spennende å kjøre i 50 km i timen rundt forbi i hele byen. Utrolig kjedelig. Så har vi flotte motorveier hvor vi kan kjøre i maks 90-erne. Ikke mye spennende å kjøre i 90 km i timen, kilometer etter kilometer. Utrolig trøtt, Anders. Men så leste jeg i et tidsskrift at 90% av alle speedometer viser 10% høyere hastighet enn det du egentlig kjører i. Sånn at hvis speedometeret ditt viser 100, så kjører du 90, og lovligt. Jeg mener det, det er jo en liten begynnelse. I tillegg, i forbindelse med fartskontroller, så opererer politiet med en sikkerhetsmargin på 10%. Bare vær på den sikre siden. Så hvis speedometeret ditt viser 110, så trekker politiet fra 10% til 99. Og så viser det 10% feil, skal trekke fra 9,9 til. Så du er nede i 89,1 km i timen, og du kjører lovligt. Det begynner å komme av seg nå. Pluss at i forbindelse med fartskontroll. Det er ikke så nøye om du får en liten bot. Ja, det er ikke farlig det, men du har alltid tanter og søskenbarn, så kan skrangle sammen penger til å betale boten. Det viktigste er at du ikke må miste lappen. Du må ikke miste førerkortet. Og for å miste førerkortet i en fartskontroll, så må du kjøre minst 40% over fartsgrensen. 40% av 90 er 36. Du må altså kjøre i minst 126 km i timen for å miste lappen. Og for å kjøre i 126, når speedometeret viser 10% feil, så må du kjøre i 140. Og for å kjøre i 140, når politiet har en sikkerhetsmargin på 10%, så må du kjøre i 155,5 km i timen. Ja! Det begynner å bli show, dette. Ja. Nå er det litt farlig å bevege seg sånn helt på grensen, mener 155,5 litt nivst. Så jeg kjører konsekvent i 155 blank. For å være på den sikre, sier jeg. Men denne farten holder jeg uansett vær og vind og føre forhold og musikk opp, så hva det skal være. Så det andre jeg har tenkt på der, det er dette med, det er jo utrolig kjedelig og lite spennende å kjøre bil i klink-edru tilstand. Jeg mener, da vet du hvordan du reagerer på det meste. Ikke mye spenning da. Og vi vet også at vi kan ha opp til 0,5 i promille og enda kjøre bil. Ha! 1,5 liter med pils gir i snitt 0,35 i promille. Du kan altså hive ned på styrten 0,72 liter øl og kjøre altså ville fanten. Så vet vi at alkoholmengden i blodet synker med 0,15 promille per time. Så etter 9 kvarter kan du ta nye halvliter. Kan ha de stående i setet med siden av. Sjekk en liten minibar der. Starte fra Stavanger, rett før Flekkefjord, nye halvliter. Kjøre videre, rett til Kristiansand, nye halvliter. Rett før Larvik, nye halvliter. Så kommer Drammen. Dette her systemet holdt jeg på med i 8 år. Det ble utrolig dyrt, kan du si, og vanvittig mye kjøring. Så nå har jeg funnet på et helt nytt system. Nå begynner jeg å drikke klokka 10 om kvelden. Så drikker jeg 4,5 liter per time, frem til klokka 2 om natta. 4 timer, 16,5 liter. Hver halvliter kan gi maks 0,35 i promille. Klokka 2 om natta har jeg altså en maks promille på 5,6. Samtidig er du da 4 timer siden jeg begynte å drikke, så da sunker vi 0,6. Har en maks promille på 5 blank. Så synker promillen videre med 0,15 per time. Sånn at etter 30,5 time, så er jeg nede i 0,49 i promille og kan kjøre bil. Derfor,
Klokka 9:30 om morgenen. 2 dager etter jeg startet drikkinga, da står jeg klar på motorveien med foten på gasspedalen. Og når klokka sier bling, 9:30, freser jeg ut 155 kilometer i timen. Gleder meg sykt. Åh, det er kjekt. Gleder meg vanvittig til første kontrollen. Så sier jeg, haha, skal han si. 89,9 kilometer i timen, 0,49 promille. Ja. Skal snakke litt om en ting som har opptatt meg ganske kraftig, ganske lenge. Og som jeg er rimelig sint på. Veldig fristende å bruke et ord som forbannet. Men det skal jeg ikke gjøre. Det er en ting som etter hvert medfører at jeg, bare jeg hører ord etter hvert, så får jeg skjelvetokter, frysninger, tendenser til eksem. Og det handler om det som heter idrett. Jeg får makk av idrett. Og la meg gjøre det klinkende svart med en gang. Dette mener jeg fra bånd av hjertet mitt. Idrett er noe svineri. Jeg ønsker idretten alt vondt. Jeg har lyst til å få fjerne idretten fra jordens overflate. Få det vekk. Idretten bare knipser med fingrene. Dette er der en halv. Knipser de 2 ganger og får din heil. Så skal det være estetisk vakkert og nydelig å se på idrett. Det er flott å se på. Hva fanken er det så fint med slekkekast? Den person som svinser 3 ganger rundt i en ring og hiver en snirklete slegge 60 meter i luften. Du vet ikke om det er mann eller dame som holder på en gang. For alle har små patter og store ting i buksene. Det er jo ikke kjønn en gang lenger når det gjelder idrett. De doper seg fra sans og nasjonalsamling. Så steindumt det er. De springer rundt og rundt et eller annet. 20-30 ganger, enten på bein eller på noen stålpikker eller et eller annet. Rundt og rundt springer de. Men for 100 år siden gjorde de sånne på asyler. De ble plassert inn, og der de gjorde sånn. Nå er de ute for å gjøre det i friluft. Hei, kan vi ikke få dem vekk? Fjern dem. Så springer de lange staver. Lange staver springer de med. Hopper de 6 meter opp i luften, så legger de seg på en madrass. Kan ikke bare legge seg opp om en gang? Er de helt evneveike? Legg dere opp på det! Hvordan må de der folk ha det på soverommet? Man skal legge seg på oppgang. Hoppa 6 meter opp. Gud fra soverom! Nå mener for det du skal legge, du skal ikke ha så lange stavel. Det var en del ting under OL som fikk meg til å tenke litt. Skihopp. Tøft. Skihopp. Så leste jeg om forskere som hadde funnet ut at skihoppere, de hopper lenger, dess mindre de veier. De tar av 5 kilo, hopper de 20 meter lenger. Det er mye det. Her ligger nordmennene tynt an, fordi at de veier veldig lite fra før. Så de har små utviklingsmuligheter. De fleste av de er under 60 kilo. Sånn. Veier lite. Tenk deg på skihopp. Onkelen min. Onkel Hans har svære muligheter der. Han veier 120 kilo. Jeg mener, allerede nå han er sikkert kommet 40 meter ned. Tror ikke det? Hvis du hadde tatt av 20 kilo han, hoppet 80 meter lenger da. Hoppet 120 meter, han hadde vunnet, onkel min. Det er godt gjort det av han. Og så han slanket seg 55 kilo til, ned til 45 kilo. Så han hoppet 300 meter, onkel min. Onkel min hadde satt verdensrekord. Ikke det godt gjort? En i min familie setter verdensrekord i skihopp. Steintøft. Men det bredde sånne veistokker bak hjem og legger seg. Imponerer ikke meg. Så var det disse kunstløpdamene. De er jo ikke interessante. Stasi-agenter eller kneknuser og sånt. Går de rundt der og holder på. Så leste jeg at gjennomsnittsvekten på disse damene er nå 44,6 kilo i snitt. Det er tynnere og tynnere. 44,6 kilo i snitt. Og det er 9 kilo mindre enn bare for 16 år siden. Det er tøft det. Så under OL i år 2010, i Mandal, da er snittvekt på 9 kilo mindre. Da veier de 35,6 kilo i snitt. Det er jysla bra. Og tenk 80 år frem, for eksempel. OL i år 2084 i Ørsta.
Da er snittvekter på disse damene minus 0,4 kilo. Det er godt gjort. Da går de sikkert under isen, sånn. Ja. Okay. Det rappler for meg i dag, så lå jeg på divanen min, så ble jeg liggende der og se på noe som heter Norgesmesterskapet på ski fra Falun. Fullt utviklet mennesker med kjønnsår og greier, så går de på pinnene sine. Kilometer etter kilometer. 5 mil er noen som går. 50 kilometer. Nei. Har de ikke familie og hjem å gå til? 5 mil går de! Og så ender de opp akkurat der hvor de startet. De må jo være mentalt retardert i skallen. Og av og til hopper de da i lufta. Jeg tok tida på det, jeg. 4,5 sekunder hopper de. Så går de opp 3600 trappetrinn, og så gjør de det deise meg en gang til. Så skal jeg ligge der, jeg, og interessere meg for hvem som er på 87, og hvem som er på 88 meter. Det er revnende likegyldig. Skihoppskyting hadde vært tøft. 11 meter, steindøde. Jeg tok den. Stavanger har min verna bedrift sette Viking. Jeg hadde et anfall av galopperende fotsopp. Sjekket jeg opp i fjor og kikket på dem. 50 kroner for å komme inn. Ståplass. Det var jo lite folk som er satt og sadlet, men det var 50 kroner for ståplass. Så kommer det inn 22 voksne mannfolk i korte underbukser og begynner å springe rundt på plenen. Kommer det 3 svartkledde, ligner på kistesnekkeren i Lakkeluk. De gikk midt ut på plenen, så heiv han ene kronestykke opp i lufta, og så begynte det å pøsregne. Det er det mest imponerende med hele driden. Hver gang får de det til. Så begynner de å springe rundt etter en ball. I 1,5 timer springer de rundt etter en ball. Jeg kjenner bare de. Det var helt normal i barndommen. Ene husker det klappte katter, blant annet. Han andre lærte å vinke allerede i 12-årsalderen. Greie folk! Nå springer de rundt etter en ball! Og hva gjør de når de får tak i ballen? Da spenner de den videre. Ok, jeg vet at vitsen skal være å få denne ballen inn i de fiskegarnene som henger der. I løpet av 90 minutter klarte de dette én gang. 22 stykker var de. 50 kroner betalte jeg. Én gang fikk de det til. 87 ganger fikk ballen over mål til side for mål, opp på tribunene, over tribunene. Det var der det skulle være fiskeaggang. Det er der ballen kommer. Så sitter det idioter og ser på. Satt en rett bak meg hele tiden og brøt. Lag mål, lag mål! Det er det jo mål, rett i hver ende. Hva fanken skal de med flerene? Fotballenige svineri. Vemmelig, ukristelig, blasfemisk og usedelig. Blasfemisk. Før var fotballkampen alltid på søndagen. Rett etter kirketid. Først var det gudstjeneste andakt, 11:30. Så var det kamp på stadion kl. 1. Og det er et nok så annerledes miljø på fotballbanen enn det du finner i kirken, for å si det mildt. Først gikk vi i kirken, og der sa de reis etter for Herren. Så gikk vi på stadion, og der brøt de. Sitt ned, for faen! Ungene mine skal ikke få oppleve det svineriet dør. Av og til så hopper de opp disse menneskene, hvor de er mennesker, og så stanger de ballen. De lever av dette. Hva er det du er? Jeg er ballstanger. Og jeg leste et tidsskrift. Jeg leste et idrettstidsskrift at hver gang en fotballspiller stanger, eller hette, så dette på norsk, ballen, så får personen en liten hjernerystelse, og så dør der. Han tar kverken på. 20.000 hjerneceller per heading. En del av dere drikker alkohol i kveld. Det gjør jeg også av og til. Hvis vi drikker mye, for mye, for mye, for mye alkohol, så blir vi det vi kaller for sørpedrita. Dritings, kadaverings. Sånn at vi kan ikke gå. Vi ligger strekk ut i asfalten på alle 5. Den burde ikke du forstått. Hvis vi blir sånn, da dreper vi 20.000 hjerneceller. Det er det samme som én heading. Jan Åge Fjørtoft
for Hedda ballen 184.000 ganger. Multiplisert det med 20.000 hjerneceller og spør om han har noen igjen. I stedet for å hette ballen, så kunne Jan Åge Fjørtoft vært konstant drita hver dag i 362,5 år. Og da vet jeg hva jeg ville foretrukket. Gi ungdommene flaske brennevin før idretten tar dem. Jeg er rimelig lite intelligent. Jeg er utdannet lærer, eller adjunkt. Det gikk helt over styr for meg. Var ikke gode. Så begynte jeg på noe som heter Stavanger pedagogiske gravlund, vet du det? Gikk der i 4 år og ble adjunkt. 4 års studium. Det er det lengste frikvarteret jeg har hatt i mitt liv. Problemet er at du kan ikke leve av et kall resten av livet. Derfor reiser jeg heller rundt deg og viser meg frem som et dyr i bur. Og så hender det at jeg får penger for det. Så får jeg mat, så de kaster på meg. Siden jeg er lærer, pleier jeg å ha med meg en liten tavle. Litt liksom for å ha et bittig forbindelse med læreryrket. Pleier jeg å vise han svart på den ene siden, svart på den andre siden. Svart på begge sider. Kjempeglupt sagt. Utenom tavler så har jeg avis. Ja, det er et dagblad. Men det er ikke lignende. Det er 8 kroner rett vest. Aviser for de som ikke kan lese, men som liker å se på bilder. Det er fett nok. Tavlo. Inn i dagblad. Pakka sammen. Så trenger jeg hjelp av en av dere. Fortensvis en dame med sølv bikini, som kan si hepp hepp hele tiden. Det er ikke sant. Kan du Snefrid komme opp her? Det er ikke farlig. Bare kom opp her bitte litt. Det er ikke farlig. Sånn, ja. Opp her. Skal vi klappe av for Snefrid? Gå der. Sånn. Hei. Hva heter du? Marianne? Ja, ikke noe å gjøre med det. Kan du holde denne snavlen med en hånd på hver side? Sånn, ja. Og så pene sider frem. Og så må du se mystisk ut. Koster over 20 kroner. Det er mye, for langt, for kort. Kjempevits. Ta jo kort, da. Gi beskjed, Marianne, hvis du hopper opp en kanin eller elefant eller et eller annet, sant, så du ikke blir trampet ned der. Hopp! Åh, gammel mann. Hei. Kort, da. Det er 52 forskjellige kort, skal vi vise deg litt. Ser du det? Alle kort er voldsomt forskjellige. Beskjed den kløver toen. Det er det mest forskjellige kort i hele kortet. Ser du det? Ja. Har du kjent noe, Marianne? Nei. Ikke merkt noen ting. Kan du gå bitte litt frem med den ene foten? Sånn, ja. Det er veldig viktig. Veldig viktig. Nå skal jeg ta og snifle kort nok min snidelengsmann. Og mens jeg snifler, sier du snopp, og så snopper jeg. Forstår du? Jeg skal snifle snakk til du snipper og snopper. Sånn, ja. Flott. Kan du trekke det kortet der? Nå har Ingrid Wenche her valgt det kort. Har du kjent noe, Marianne? Ingenting. Kan jeg holde hodet på skrå og sånt? Sånn, ja. Det pleier hjelpe han. Det er rart kan få voksne folk til å være med på. Ja, men det finner jeg bare på. Ja. Nå har vi vært et kort. Kan jeg vise deg kortet litt frem? Ja, det er fint. Det er spar 5. Du lurer meg ikke, nei. Nå begynner jeg å synge også. Spar 5. Nå må du ta foten tilbake. Kan du prøve nå, Marianne, og så pakke ut snavler? Ta vekk aviser og sånt og se. Hvis det står noe, klapper de sykt med de. Står det noe på den? Nei. Oi, du må snu hver hodet for å se og sitte. Hvem fester du det? Hva er det fest? Stilig! Ja! Det er godt, jo! Takk skal du ha! Takk! Hæ! Det var fine! Hva fikk du det til? Reiser du mye rundt under holdet, sånn, ja? Ja. Vi bor i et gammelt hus. Mesten 100 år gammelt. Og for en tid tilbake, så gikk jeg inn i kleskottet på jakt etter noen klær. Og så jeg et oppslag på veggen der. Så var et sånt plakat festet med tegnestifter. Hvor det sto at hvis det ble bombealarm, hvis atombombene var på vei, så skulle jeg springe opp til Kampen skole og gjemme meg i tilfluktsrom der. Dette oppslaget var fra 1953, og det er den siste informasjonen Stavanger Senilforsvar har sendt ut til urbefolkningen om hva vi skal gjøre. Da skrev jeg et lite stykke, som jeg skal framføre nå.
så er det 3 minutter igjen. 3 minutter har du igjen. Fra alarmen går, og til de første bombene treffer bakken. 3 minutter. Ikke så voldsomt mye. Du skrur av komfyren, skrur av ommene, hiver på deg en frakke, springer ned trappene, ut gatedør og låse. Så har det gått 1 minutt igjen. 2 minutter har du da tilbake. 2 minutter. Til å finne tilfluktsrommet ditt. Kom deg inn der. Rekk opp ei hånd. De av dere som vet hvorfor et tilfluktsrom dere skal springe til når bombealarmen går. Rekk opp ei hånd, de som vet det. Ok. Cirka 1/4. 25%. Det er fett nok det. For det er ikke plass til mer enn cirka 1/4 av Norges befolkning. Så det er greit at dere ikke vet det. Men ikke bli engstelige. Jeg mener sjefene, direktørene, de i formannskapet, de som har bygd tilfluktsrommet, de vet hvor det er. Pluss at det er de som har nøklene. Er ikke det sykt betryggende? Hvis dere blir litt skeptiske nå, så skal jeg fortelle dere hvordan finner jeg ut hvor tilfluktsrommet er henne. Det står nemlig i telefonkatalogen. Og er ikke det glimrende? For det er jo det mest naturlige å gjøre når du hører at bombene er på vei. Da setter du deg ned, og så blar du litt i telefonkatalogen. Og hvis du da finner ut hvor det er, og har joggedress, Adidas-sko og kondisjon, så kan det være at du klarer det. Rekker det på 3 minutter. Men hvis du ikke har kondisjon, kommer du gjerne for sent. Og da er dørene stengte. Og hvem er det som stenger dørene? Det er stort sett vanlige folk. Hva var deg? Onkelen din. Og det er voldsomt viktig å ikke stenge dørene for sent. For da kommer radioaktiviteten fygende, og da er det ingen vits i hele tilfluktsrommet. 3 minutter. Pang! Sett at det er du som skal stenge dørene. Så det går 3 minutter. Så ser du broren din komme springende 50 meter opp i bakken. Skal du da være snille? Vente litt? Offre litt for den gode saken? Nagasaken? Tar du sjansen på å ligge 10 sekunder etter skjema? Hiroshima? Nå har jeg snakket om dette i 3 minutter. Det er diverse ting jeg ikke kan forstå. En av de tingene er noe som heter fondysett. Aldri klar å forstå det. Et fondysett består vanligvis av en tynn kasserolle med et håndtak som vingler bare du ser på det. 6 eller 8 pinner med forskjellige farger og tagger i feil ende. Et fondysett kan kun brukes til én ting. Det er som presang til folk som du ikke kan fordra. Vi gifte oss for 15 år siden. Til bryllupet fikk vi 3 fondysett. Det var nok så mange som ikke kan fordra oss. Kunne ikke bytte dem, for det var presanger. Vi ville ikke gi bort den slags søppel. Vi har hatt det i 15 år! Minst 2 ganger i uka så irriterer det meg grønne. Når jeg åpner en skapdør på jakt etter et eller annet, og da detter ned en bulkete kasserolle og 2 bøyde pinner. Og dessverre, 2 ganger i året så havner vi i selskap der vertinne og klapper i hendene og sier: nå skal vi ha det festlig, dere. Vi skal ha fondy. 4 par samler seg rundt en fresende paraffintynne. Får utdelt hver sin pinne. Jeg får en rosa. Du får lov til 3 på en liten franskbrødbete. Og hvitostterning nederst der. Så skal du dyppe dette oppi. Kurasitt, DDT, fengheter, krutt. Aldri vært dummen min. Osten liker det ikke. Franskbrød liker det ikke. Jeg liker det ikke. Legg den ned i rosa pinnen. Så kommer vertinne og klapper meg på skuldra og sier: nå må du ta det opp, vet du.
Så tar du det opp. En tomme pinne. Det har aldri vært drømmen min å røre rundt i en vulkan under utbrudd etter en franskbrødbete og en kvitosterning. Mens du rører, så sier han tvers ved bordet. Hei du! Det er min pinne det, du hadde den røde du. Samtidig så kona hans drar din pinne ut av kjeften sin. Samtidig så heller ned et glass vin for å unngå 3 graders forbrenning i halsen og ned i øynene. Heldigvis, etter et kvarter så pleier vulkanen å slukke av seg selv. Spør hvert inn, og ble dere mette? Og han sier ja! Av frykt for at du setter helvetesmaskinen i sving igjen. Sier, å, så deilig det lukter, sier jo. Ja, sier jeg, det er ansiktet mitt. Ser ut som vært med under Vietnamkrigen, under de verste napalmangrepene. Etter sånne aftener så har jeg alltid mareritt om nettene. Jeg drømmer om en svære plass, hvor det er kokende varmt, gryter som bobler og freser, lange pinner med tagger og evige pinsel. Verdens største fondue. Campingvogner. Noen av dere som har campingvogn. Bare det å kjøre bak en campingvogn er et sant hekkan. De som har campingvogn har sine egne trafikkregler. De kjører i 55 kilometer i timen, uansett om det er 50, 60, 70, 80 eller 90. Og de kjører midt i veien, og de har sidespeil som stikker 3 meter ut på hver side. Så de sperrer begge kjøreretningene. Og hvis du skulle være så heldig at du etter 4,5 timer klarer å komme forbi campingvogna, så hjelper det ingenting. For det er ei til rett foran. Og ei til rett foran der. Campingvogn er noe blikkskrammel som du hekter bak på bilen din. Hermetikkbokser er noe lignende. Hvis det kommer luft inn i en hermetikkboks, så er maten bedervet, da bør du kaste hermetikkboksen uåpnet. Samme gjelder campingvogner. I campingvogner, som en blikkboks som du hekter bak på bilen, er det dessverre dør. Det er trist. Dør er presens av verbet å dø, og henspeiler på hva som skjer hvis du har vannvare skulle åpne denne døren. Inventaret er bedervet, møblene bederva, maten bederva, og de som eier campingvogner er bederva. Campingvogner må droppes uåpnet. Av og til blir jeg invitert inn på kaffe i campingvogner. Alle som eier campingvogner er små av vekst. Men inni vogner si ser de ut som Goliat. Når jeg skal inn i en campingvogn, stanger jeg hovedet i dørkarmen, slår jeg kneet i første skapet. Trenger ca. 20 minutter for å komme rundt den personen som skal demonstrere hvor festlig denne vognen er. Så sier han, bare sitt ned. I en slags anordning, så en blanding av sofa, seng og elektriske stol. Hvis du har lyst å legge ene foten opp på den andre, så kan du ikke det, for det er ikke plass til det. Det er et bord frem forbi som skal se ut som teak, men som er plastik. Jeg får så lyst til å spy, men så er det ikke plass til det. Så kommer de med det de kaller kaffe. En sånn aluminiums legetøyskjel, som de har kokt opp. Og noen dumme plastkopper, så de fyller noen pulver oppi. Engangs teskjei på omgang, en teskjei som var hvit i forfjor sommer. Heller de pisselunket vatten oppi dette. Tusen takk, sier jeg. Jeg kan ta på solbriller, så minner det litt mer om kaffe. Campingvogner med inventar og alt må dumpes. Det er verdens undergang. Tenk på hvor dyrt det er. Folk kan betale 200-300 000 kroner for en campingvogn. Hva var en hytte for det?
De kan reise til syden en haug med ganger for de pengene. Kan bo på hotell hver dag i åravis for det. Jeg bor på hotell 2-3-4 ganger i uka. Av og til er det litt for mye. Det som er morsomt med hoteller, er det som heter armatur. Det er festlig. Før var det en rød og en blå knott som du skrudde på. Varmt og kaldt vatten. Fett nok, fikste det. Ikke nå lenger. Bodde på hotell i Kristiansand. Jeg ville dusje. Det var en svære klump av en knott. Jeg skrudde, vrei og vrengte. Fikk overhovedet ikke vatten. Vatten skulle komme der oppe i dusjmunnstykket. No chance. Ringte ned til damen i depresjonen. Sier hun. Ingen problem, sier hun. Det fungerer som en H-gir i en bil. Du drar først munnstykket litt ned, så vrir du mot venstre eller høyre. Alt etter hvor varmt vatten du vil ha, så skyver du bakover mot venstre eller høyre. Så kommer vannet ut der. Tusen takk, sier jeg. Prøvde 10 minutter. No chance. Ringte ned til damen og fikk samme beskjed. Sier, kom opp, sier. Kom opp og vis. Kommer damen opp smilende. Sa, nå skal du se. Nå skal du se, Per Inge. Begynte vri og vreng. No chance. Satt meg ned på krakk, helt naken, det dreide jeg i. Sikte på denne damen, tok en røyk, holdt på i 10 minutter kvarter. På slutten satt du opp i karet, rimelig svette og holdt på, og da, plutselig, fikk hun det til. Det var skjønt. Haha, dassas ble hun. Klissbløde. Nydelig. Det var en vellykka dag. Vellykka hotellbesøk. Bodde på Hotell Norge. Samme kona mi. Brekkmiddelet. Ja, nei, nei. Jeg kaller henne helst for skatten min. For hun ser ut som noe som du har gravt opp nettopp. Ja, nei, det var stygt, det var stygt. Hun har langt, mørkt, krøllet og fyldigt hår. Under armene og nede. Men jeg mener, hun er jo normal, jeg mener, hun har jo 10 fingre. 7 og 3. Det er fint. Bodde på Hotell Norge, samme kona mi. Vet ikke hvorfor, men vi fikk det å sette Severud-suiten. Kjempesuite! Med sin hele leilighet. Med et svært boblebad. Frikantet boblebad. Flimrende det. Da var vi ute og spiste middag, først gode middag. Fatt vi ut i 12-tida at, ta boblebad! Da var løy å prøve boblebad. Aldri prøvd det før. Etterpå legger vi oss og gjør kjekke ting og sånt. Ja, ta boblebad! Klatret opp i dette her med. Var hyllet høyt opp på veggen, der sammen med 2 rødvinsglass. Skulle ligge der og kose oss, bløyde oss opp, satt på boblene kjekte. Så tok jeg en liten flaske som stod der på kanten, så det stod bath foam på. Men det er flott. Får vi det akkurat sånn som filmstjernene, tenkte jeg. Det er stilikt. Tumte opp i denne flasken, så begynte det å skumme. Ganske kjapt, kan man si. Det halvt minutt kunne jeg ikke se kona mi. Helt vekk. Etter 1 minutt fant vi ikke rødvinsglassene. Helt bort vekk. Etter 1,5 minutt begynte kona mi å le hysterisk. Kjempeløye, alle tider. Da rant skummet over badekarskanten, utover gulvet, begynte å komme inn på teppet i stua. Etter 2 minutter klatret kona mi ut, lo så hylte, satt seg på en stol inn i stua, lå periodvis på gulvet og lo. Jeg krøyp rundt inne i stua, inne på badekaret. Fangte sammen skum, heiv opp i kar, kom opp igjen! Fangte skum, heiv i toalettet, trakk i snoren, kom 3 ganger så mye opp hele tiden. Kornen min så bare den hvite røde min som krøyp rundt det. Og lo som hylte! Veldig morsomt! Men vi fikk ikke gjort det vi skulle gjøre den natta. Men det var fint. Jeg har gjort opp for meg med hotellet, sagt. Det var sikkert vår feil, den lekkasjegreia. Bodde på hotell i Oslo, et av de store hotellene. Ville dusje. Liker det av det. En kjekk dusje. Skrudde på dusjen, så var typisk sånn dusj med 2 stråler. En varme, en kalde. Det er flott. Det er det svært ofte. Så jeg, ok, tenkte jeg hoppe litt tilbake, liksom. For å få passe temperert. Stod der og prøvde liksom å bli våte. Så så jeg et hår. Der oppe. På flisene. Å, der. Tenkte jeg, det er ikke mitt hår. Mørkt, krøllet hår, der. Tenkte jeg. Hva slags hår er det? Kan det være et hodehår? Det er høyt oppe. Kan det være... Kan det være mannehår? Kan det være damehår?
Det er ikke kjekt med hår. Så kan all verdens sykdommer til håret. Hvordan i helsike har de fått håret så høyt opp? Jeg liker ikke hår i dusjen min. Så jeg ville ha vekk det håret. Men det gikk ikke an å få ned dette munnstykket selvfølgelig til dusjen. Det gikk ikke an, det var fast der. Hvor skal jeg få vekk håret da? Jeg begynte å samle vatten i hendene mine. Det tar lange tid det med to stråler. For det var bare en av de som traff hele tiden. Heiv jeg vatten opp på dette håret. Etter 12 kast hadde jeg fått håret ei flis videre. Kjempefestlig, fortsatte. 10 kast til, 2 fliser lenger ned. Da klarte jeg å lete en av vannstråler langs høyre armen min. Så den kom bort på flisene, spyrte håret ned til gulvet, bort i slugen og ned. Da var dusjen min et hår bedre. Da ble vattnet iskaldt. Begge strålene. Jeg tar tilbake det jeg har satt om campingvogner. Kos dere heller i campingvogner. Nå er det sikkert bedre dusj der. Statistisk sett, nå har jeg holdt på lenge. For lenge. Snart. Statistisk sett så er det nå ca. 40% av dere som har lyst å gå på do. Dere har satt lenge. Dere har drukket ting. Et par har listet seg ut allerede. 40% er nå trengte å sitte og knipe igjen. Så tør de ikke gå. Det er så pinlig å reise seg og gå ut og sitte dumt. Pluss at de er redde for at jeg kommer til å mobbe dem. Og det kommer til å gjøre også sykt. For hvor lite bløra de har og den slags, så skjeller de ut. Det er veldig rart. Det med å gå på do skal man liksom ikke snakke om. Det er tabuemnet det. Veldig mer snodig. Ingenting mer naturlig enn det å gå på do. Alle går på do. Hver dag helst. Ellers ser det ikke ut. Kongen går på do. Kong Harald sitter på dassen hver eneste dag, han med buksene nede. For å tørke seg etterpå. Får vi håpe. Jentene, de går alltid på do to og to i sammen. Det er ganske sneise. I mange, mange år så lurte jeg på hvorfor. Jeg vet ikke ennå. Det kan jo være at de er for late til å tørke seg selv. Det hadde vært sjov å se hvordan de fikser det. Kjært barn har mange navn, der er gysla mange navn på doen. WC og dassen og vettelrommet og avtrede og drideren og trykkeriet, for å nevne noen. Selv synes jeg at vannklosetter er det beste navnet. Det er så naturlig, for det kommer jo alltid vannkloss etter. Du skal sitte ned der og nyte et par av naturens små gleder. Lesestoff må du ha på doen. Hvis du røyker, så må du ha askebeger. Du trenger ikke akkurat tenne røyken mitt mens du gasser deg, men før og etterpå. Det er en del ting som kan ødelegge gleden ved et toalettbesøk. Det aller verste det er når du all for sent finner ut at det ikke er mer papir igjen. Åh, det er fett. Du er ferdig. Det er ikke mer papir. Åh, det er vemmelig. Hva skal du gjøre? Det er ikke lett. Du kan bruke pekefingeren og si du røyker mye. Liksom ikke det du har mest lyst til. Så vanligvis så blir det at du leide febrilske lommaboken, noen gamle kvitteringer eller bilder av gamle kjæresten din. Og så håper du at du ikke bare har 100 lapper på deg. Tierne er også vanskelig å bruke. Ut forbi Stavanger ligger det en kommune som heter Sola. Det er en av Norges rikeste kommuner. De tjener sykt med penger der, men de er steindom i hovedet. De vet ikke postnummer sitt engang. Hva postnummer har dere, kan du spørre dem? Ja, 40-50, sier de. Har ikke vet i det hele tatt. Penger har de. Likevel. Mange plasser i Sola kommune så er det enda toalett i Løå. Det er festlig. Der du gjør fra deg ned i et svært rom, det er også alle de med 4 bein gjør fra seg. Jeg var på sånne toalett. Det var en nydelig dag. Sol fra skyfrie himmel, blikkstilt, ikke et vindpust. Helt til jeg lufta vekk treringen på dette toalettet. Da var det stiv kuling unnanifra og opp i øynene. Hvis du går på sånne toaletter, så må du spise kli 6 dager i forkant. For å være sikker på at det synker det du skal levere fra deg. Og etterpå så er det en vanvittig slåsskamp å få dette papiret til å blafra ned etter deg.
Og det desidert dummeste du kan gjøre, det er å se etter om papiret har blafrene. Dette er våre dager. Jeg reiser en del med ferger. I avisene står det om fergekøer. Det er løgn og bedrag. Det har aldri i Norges historien vært en fergekø. En bilkø, en kø med masse biler etter hverandre. En fergekø skal da være en kø med masse ferger etter hverandre. Har jeg aldri opplevd. Kan være jeg fergeblind. Det er to kjønn, det kjenner dere til. Det er det kvinnelige og det herlige. Fordelen med å tilhøre det herlige kjønnet er at vi har 50-50-sjans til å kunne stå når vi er på do. Og det er steintøft. Jentene også kan prøve hvis de vil, men jeg vil ikke anbefale det. Jeg var på ferja på vei fra Stavanger opp gjennom mot Bergen. Jeg var på toalettet, og jeg sto. Hvis du gjør det på en ferja, da kan du bite deg en viss plass på at akkurat da kommer det en dønning. Og da treffer du ikke blink. Da får du en syver langt nede til venstre, så alle kan se hva du har holdt på med. I tillegg så liker jeg å vaske nevene etter ferja på do. På ferger er det sånne vasker hvor du må holde en knottert nede hele tiden for å få ut en vemmelige pissestråle. Det er sykt vondt å vaske en hånd om gangen. Så det jeg gjorde på denne ferja var at jeg la venstre foten opp på knotten og vaskte hendene unna foten. Hvis du gjør det på en ferja, da kan du bite deg en viss plass på at akkurat da kommer det en dønning. Og da glapp foten min og knuste vasken, og jeg skalte i speilet og knuste det. Når jeg kom ut fra det toalettet, så trodde folk at den tredje verdenskrig hadde begynt. Dette er nå, våre dager. Vi har en sønn hjemme som nå er 9. Torleif. Når han var 4, så skulle han stå og tisse for første gang i sitt liv. Det er stort det for gutter. Han var ferdig med bleier, trøtt og lei av å sitte på potta. Nå skulle han stå og tisse som en voksen mann. Åh, det var tøft. Han klarte akkurat å legge utstyret sitt opp på kanten, og så strålte han ned i. Og det gikk kjempeflott. Helt til dasslåget datt ned. Det gikk 3 måneder før han tørte å prøve igjen. Vi mannfolk, vi har altså lov til å besøke et flott fransk rom som heter pissoir. På norsk heter det pissoir, og på engelsk er det piss off. Det er en historie om en mann som står på sånn en pissoir, og det går strålende med han. Så kommer en annen mann inn og stiller seg i andre enden av den renne og ser på sånne plasser. Og så gjør han første det som alle mannfolk gjør, mens ingen innrømmer at de gjør. Han kikker litt ned. Alle gjør så de bare kikker på murpussen, og det rustner jernrør i taket. Men alle kikker litt ned, for å se hvordan det går, og sammenligne utstyr. Så det er interessante ting det du kan gjøre på det rommet. Og så ser han at det kommer 2 stråler fra den. Og så sier han, unnskyld, sier han, men det kommer 2 stråler fra deg. Ja, sier han, jeg vet det. For jeg var på sykehuset nettopp. Hadde en liten operasjon der nede. Og siden har det kommet 2 stråler. Ja vel, ja vel. Kommer den tredje mannen inn. Stiller seg midt i midten av disse og begynner å stråle han også. Og første mann kikker der, så ser han. Det kommer 20-30 stråler fra han. En høy, akkurat sånn vannhagespreder, sånn vannblomsten med hagen, en høy med stråler. Og så sier han, å jysse, sier han, har du hatt så voldsomt mange operasjoner, du? Nei, jeg, sier han, jeg har bare ikke fått ned glidelåsen enda. I Norge, hvis vi gjør kriminelle handlinger, så blir vi satt i fengsel. Det er greit nok det, gjerne. Sitt med der. Får ikke rømme til jul akkurat, men... Kan sitte i flukstol, gjerne. Få innsatte tenner, gjerne. Driver på med litt celledeling og sånt. Det er mye kjekt du kan holde på med der, det er kjekt. Men det gjør du i Norge. I Frankrike har de hatt et annet system i mange hundre år. Hvis folk gjør store kriminelle handlinger. Da er det sånn maskin, Høge. Så du legger hovedet inn i. Og så går maskin ned. Og så kommer hovedet der og kroppen der. Og så er folk veldig rolig etterpå. De er døde, kan man si. Giljotinet, de er døde. De hogger hovedet av dem. Da får de seg en skikkelig lærepenge.
Men sånn at de har sluttet med gelutina nå i Frankrike. Kuttet ut. Så var jeg der nede. Tenkte jeg, er det for tak i gelutina? Det har sikkert mange nå som ikke bruker lenger. Jeg var sjov og hatt og brukt i hagen søndagsformiddagen på. Gamle tanter og lærere og naboer som sjov og hatt gelutina. Det var tøft det. Vi fikk bare rå og fikk bare tak i lite vei. Så var vi her. Badabam, badabadabadabadabadabadi. Ah! Kom an! Lite gelutina fungerer på samme måten som de store, bare litt mindre. Sykt enkelt prinsipp. Et blad som kan garantere skarpt, så passerer to håler skrelle vekk til seg veien. Jeg brukte den lenge hjemme til å hjelpe kone min når hun lager middag. Da kan jeg for eksempel kappe opp poteter, gullrødder, små kolrabier sånn for henne. Bidra litt med det. Tatt med poteter, ekte kerspimpernell. Lufter opp bladet, det er en veldig fordel. Ikke par rød for å kvatte det. Tenkte, det må være noe galt her. Så passer, å nei, sånn, det er mye bedre. Ta opp bladet. Plasserer en potet der og kappe. Om to poteter. Det er jo rene trullekunsten, ikke sant? Ja. Lukka igjen der. Så begynte jeg å tenke igjen. Inni der oppe, plass en arm. Sant? Her kommer dine arme små. Og hvis du har en arm der, og bare kapper fort, kjapt! Men det er ikke noe ved i armen. Ved det sitter her oppe der, i hovedet. Du bare kapper fort, så merker ikke armen at bladet går gjennom. Du bare henger på av gammel vane. Sant? Så begynte jeg å øve på dette her. Med slektinger og naboer og sånt. Men jeg er jo hovedsponsor til Paralympics. Men det går greit nok, kan man si. Men du må stadig utvide territoriet ditt og sånt. Og nå har jeg fått en festlig spesialavtale med sentralsykehusen rundt forbi. De ringer til meg og sier, du dere, alt for mye friske folk, kan ikke øve litt på gelutino. Så jeg har lov til å øve her i dag. Har musikkbussene rett ut forbi. Blinklys på tak og flotte greier. Og trenger da en del unge sprettene jenter eller damer helst. Så bare kan line seg opp her, så det er fint. Det er kjekkast med damer. Får dere en halv liter mindre blod i dem. Og så har de så høy frekvens når de hyler at vi hører det ikke. Nesten som hundafløyta. Hvis vi kan få damene her, det er gjort på et sekund altså dette. Ikke noe beredd for. Har skjema med full ut og plastikarm og skruer på. Vi fikser alt veldig kjapt. Bare få... Faen. Her. Damer helst. Kan jeg ikke være redd for en liten arm? Må offre litt vel for legevitenskapen. Kom igjen. Pyser. Er det noe med tre armer? Jeg tenker, for de var det gjerne ikke så farlig med, men... Men dette er så tøft! Jeg har hatt folk som sier at det er juks med poteten hans, det er bare tryllekunst, det er juks med poteten hans! Potetene bare deles av seg selv, det er bare jo de sier det. Helt vanlige poteter. Kan du fange alle poteter, ta høyspann? Ikke det er vanlige poteter, vel? Ikke det er greia? Jo. Kan du holde han opp så folk kan se det er vanlige poteter? Sånn ja. Det er helt vanlige poteter. Reis deg opp, kan du holde han så folk kan se det er bak. Sånn ja! Helt vanlige stang. Ja! Bare kom opp her med, Bare kom opp her med poteter. Så folk kan se det bak. Kom med klappa, klappa. Det er meg! Det er meg! Kommer du opp her. Da, liten dag. Nei, takk bra. Gå rundt her, sånn. Det går fint, vet du. Sånn. Legg med poteten nede der. Dette går greit, skal vi se. Hva heter du? Lisa. Lisa, ok. Forrige uka så fikk jeg opp en jenta som heter Heltis. Og når jeg gikk ned, så kalt den bare for Halkis. Ja, men det er greit. Kan vi Lisa få da armen din her? Sånn, ja. Det er fint. Grei arm, det. Kan jeg gjerne brette opp, slipper du ødelegge genseren. Sånn, ja. Det er fint. Skal vi lage et fint snitt. Skriver du med høyre eller venstre hånd? Venstre. Du tar med høyre, ikke sant? Ja. Det var synd det, for hvis den tar venstre opp, jeg får klokka etterpå, jeg. Ja, men det er greit. Da kan vi senke bladet litt. Det har vi det, ja. Skal vi legge et tørkle hvis vi slipper seg blod og knoklen som spruter? Det er så irriterende alltid. Oi. Åja, oh, ja. Nei. Det var bare rektor på den ungdomsskolen i forrige uka. Men jeg tror det går mye bedre nå. Sånn, ja! Da legger vi tørkle over sånn. Kan du, Lisa, komme frem med venstre? Så bare holde tommelten. Sånn, ja. Tommelten. Ja. Så slipper han dette på gulvet, ikke sant? Skal vi ta en pakke fint inn etterpå? Jeg teller til tre, så må vi håpe det beste. Kom og se. Jeg skal ikke skremme av folk hvis noen er redde. Sånn som nå med poteten nede, arm oppe, så er det ca. 50-50 sjans. Armen eller poteter. Det er ikke stort sverre. Tell etter tre. Det var en. Og to. Ja, det er ikke noe å le av. Men her kan armen sprute av. Men det blir litt alvorlig. Handicappet, det har ikke så godt alltid. Det blir litt alvorlig. Tell etter tre. En. Og to.
Altså, jeg håper jeg skal henge på. Det er jo så mye rabalt om rettsaker og drit og sier fulle til fyker. Så jeg håper det går fint. Men nå får vi se. Tell til tre. Det var en, og to, og tre. Prosjekt, jeg tror poteter føyk. Jeg må ikke riste den på tre uker. Vi klapper godt for Lingstad, gjør ikke det. Takk skal du ha. Synes dere har vært kjekke med meg? Jeg er trøtt og leie. Har lyst på en røyk. Dere ser renslige ut. For mange av dere kommer fra rimelig gode heimer. Synes dette har vært ganske koselig. Jeg er ferdig nå. Takk for i kveld. Takk for at dere kom. Gå hjem. Vær snille med hverandre og bruk prevensjon. Ha det godt. Nei, jeg kan ikke fortelle vitser til slutt, kan jeg? Nei, det er så dumt. Dette er bror til Mike Tyson. Vidar Tyson. Sjelden i bukser så mye sa han. Dette er bror til Henrik Ibsen. Melk. Melk Ibsen. Han skriver ikke så mye han, men ellers så gjør han det godt, kan du si, ja. Du hilser fra Humphrey Go-Kart. Ja. Og den kjente Canton Heston-artisten, han Sheropkins. Han er gode. Kan ikke snakke mer, men rulleteksten er ferdig. Folk har gått hjem. De som har sett videoen har lagt seg. De har kjekke ting. Men kanskje, hvorfor sitter du der og sier at du skal snakke mer? Du må vise menneskelige trekk til en drittsekk. Så du er bergenser, kan du gjøre hva du vil. Denne videoen er slutt nå. Det er ferdig, altså. Folk sitter der sure i trynet for å ha sittet etter og kastet deg over en time. Du må ikke holde deg våkne lenger. Du gjør kjekke ting. Du spiller ludo. Gjør et eller annet. Gjør noe. Gå hjem med dere. Gå hjem. Adjø, gå! De vil ikke gå! De har gått helt over styr for dem! De tror det blir kjekt nå! Jeg er klissbløyd av svette! Sminke og renne av! Har jeg onde bukser som siger inn i røven min hele tiden! Jeg vil ikke gå vekk med dere! Gå vekk! Slutt! Før dette begynte sagt, det er ikke noe å se på. Ser du hva det er rett? Hvorfor kaster du vekk tida på dette søppelet her? Forstår du nå hvor steindomme du er i hovedet? Ah!